Jeg er live. Jeg er live på Facebook og på Instagram på en gang. Så nå skal jeg bare sjekke at lyden min er bra. Det tror jeg den er. Jeg snakker om livet. Jeg snakker om livet live. Jeg er sykepleier, og jeg er godt voksen dame på 56 år nå. Og jeg snakker om det med å bruke det som skjer i livet ditt til din egen fordel. Vi skal tenk på oss selv. Vi skal være egoister, for å si det sånn. Altså, det ikke negativt å ha fokus på at du selv har det bra. Og hvis ikke du har det bra, hvordan skal du da kunne hjelpe dem rundt deg til å ha det bra? Derfor så fokuserer jeg på teknikker for å få det bedre i livet ditt. Jeg har selv vært syk i veldig mange år, og vet hvordan det er å ikke ha det bra, og ikke ha fokus på seg selv. Og bare ha fokus på alle andre, at alle andre skal ha det de skal ha. Det gjorde ikke meg friskere. Det hjalp meg ingenting, det. Det gir en sånn følelse av, kanskje det gir en følelse av, å, nå er jeg snill. Og det er en god følelse. Nå gjør jeg gode ting for andre. Det er en supergod følelse, og det er ikke at vi skal slutte å være snill med andre. Men hvis ikke du tar vare på deg selv, hvem skal da ta vare på deg? Hvis ikke du respekterer deg selv så mye at du gir deg selv det du trenger, hvem skal da gjøre det? Det handler faktisk om at hvis vi skal ha noe å gi til andre, så må vi gi til oss selv først, og sånn er det bestandig. Og så snakker jeg mye om det der med å tenke positivt da, og ha fokus på de gode tingene i livet. Og så er det jo sånn at det skjer ting som vi ikke har bestilt. Det er jo ikke bare positive ting som skjer. Og hvis det skjedde bare positive ting, hvordan skulle du da utvikle deg som menneske? Det er jo nettopp når det skjer vanskelige ting at vi utvikler oss som menneske. Det er jo da vi vokser. Det er jo da vi gror. Hvis du ser på live, skriv gjerne det under her. Og ser du på opptak, så skriv gjerne det også. Det er veldig hyggelig for meg å vite, for jeg får ikke å kommentere og skrive samtidig som jeg er live på to plattformer. Det blir litt for mye. Men jeg svarer deg gjerne hvis du har noen spørsmål i ettertid. Jeg tenker litt på det der med hva vi ønsker oss da. Hva er det vi ønsker oss i livet vårt? Jo, vi ønsker oss selvfølgelig gode ting. Vi ønsker at familien vår har det godt. Vi ønsker å ha det godt selv. Vi ønsker at vi har nok, at vi har nok å leve av, at vi har nok å ta oss til, og at vi har en god helse. Vi ønsker oss jo egentlig bare gode ting. Og så har vi så lett da for å fokusere på det som ikke er bra. At vi fokuserer på de tingene vi ikke er glad for. Hvorfor gjør vi det? Fordi det er sånn vi er laget. Altså, menneskekroppen, menneskesinnet er laget sånn at vi vil beskytte oss selv. Vi vil beskytte oss mot det som ikke er bra for oss. Og da har det lett for at vi fokuserer på det vi vil beskytte oss mot. Men så er universet sånn da, at alt vi fokuserer på, det får vi mer av. Derfor så lønner det seg å fokusere på det du faktisk er glad for. Takknemlighet for det du har, så får du mer å være takknemlig for også. Og det er bedre på en måte å ønske at, ok, vi ønsker at det som skal skje, skjer da. Sånn at vi kan være takknemlig for det, være takknemlig for det det gir oss. Selv om det kanskje ikke er bra det som skjer, at det er negativt, at det er vondt, at det er smertefullt, så gjør det jo noe for oss og med oss. I stedet for å fokusere på at ting skjer imot deg. Hva om du prøver å tenke på at det skjer for deg? For en grunn. Og jeg vet at det her er touchy. Jeg vet at det her er vanskelig, spesielt hvis du opplever veldig mye urettferdighet og si vold, veldig vanskelige ting. Og jeg har opplevd vold selv. Jeg har opplevd urettferdighet. Jeg har både blitt banket og slått og voldtatt. Det var ikke noe jeg ønsket meg. På ingen som helst måte. Men samtidig så kan jeg jo i dag, mange år etterpå, si at det har gjort meg til den jeg er. Og så har det gitt meg noen verktøy som jeg kan hjelpe andre med, som opplever lignende ting. Jeg har fibromyalgi, det er en kronisk sykdom. Jeg er ikke noe glad for at jeg har det. Men jeg er veldig glad for at jeg har muligheten til å hjelpe andre som har det, til å få et bedre liv med online-kursene mine. Fordi jeg har funnet verktøyene som hjelper meg
til å få en hverdag som gir mer mening og som gir mer innhold. Har fått bukt med smertene mine. Det kan jeg hjelpe andre med. Kanskje, kanskje ikke. Vi er forskjellige. Veldig mange, jeg har mange, mange, mange som jeg hjelper til å få et bedre liv med smerter og med de problemene de har med helsa si. Og hvis ikke jeg hadde opplevd de vanskelige, smertefulle tingene først, så hadde ikke jeg hatt verktøyene til å hjelpe dem. Sånn at for min del så er jeg takknemlig for det som har skjedd meg i livet mitt. Fordi det har gitt meg verktøyene jeg trenger for å gjøre det jeg var ment å gjøre i livet. Jeg tror vi alle sammen har en mening. Jeg tror det er noe vi skal. Og jeg tror at når vi sliter og strever og synes at livet er vanskelig, jeg tror det er mens vi leter etter hva vi egentlig skal. For jeg mener at når man har funnet ut hva man skal i livet, hvilken retning man egentlig skal ha, jeg tror det er da man finner ekte glede. Det er da man klarer å føle seg full, liksom. Fullada, full i livet sitt, altså full av liv. Det er når vi vet hva vi skal, når vi har funnet våres greie. Og det kan ta mange år, det. Nå er jeg 56. Jeg fant ut det bare for noen få år siden. Jeg var over 50 år før jeg skjønte hva jeg skulle. Har du kommet dit at du skjønner hva du skal? Har du kommet dit at du vet hvorfor du opplevde vanskelige tingene i livet ditt? Hva har det gjort deg i stand til? Hva er du takknemlig for i dag? Tenk litt på det. Hva er du glad for i dag? Og hvordan skal du få mer av det du er glad for? Det handler om å være takknemlig. Takknemlighet er nøkkelen. Men da må vi finne de tingene vi har å være takknemlig for. For å få mer å være takknemlig for. Det er en sånn runddans. Følg meg gjerne på YouTube. Jeg har en kanal der, den heter Heidi Solberg. Jeg blir superglad for abonnenter. Det betyr så mye for meg, du skulle bare visst. Og alle videoene mine blir liggende på YouTube, på Facebook og Instagram, så forsvinner de jo etter hvert. Men på YouTube, der blir det liggende. Så følg meg gjerne, og send meg gjerne en melding hvis du tenker på noe du skulle ønske jeg snakket om, eller noe jeg har sagt noe feil om. Jeg digger deg hvis du er uenig med meg. Kjør på. Ha en strålende dag. Det skal jeg. Nå skal jeg ned i klinikken og ha noen kunder. Ha det bra.